two. Still suck their ass. Hei og folkens, dette prosjekt Ernhæs, og i dag har det vært høydpunkt Europa-lig mellom FC Porto og Manchester United. Så forrige kamp der vi tapte 3-0 mot Tottenham, men heldigvis som dere vet, da, Bruno fikk rødt kort, men United vant ankesak, fordi det var jo ikke rødt kort i hele tatt, det var strengt dømt. Så nå Bruno får en ny sjans til å, hopefully, at det ikke går for rødt kort, og håper at vi må hjelpe Manchester United sånn at det får 3 poeng, sånn at vi er opp til 4 poeng. Det ville vært en knallstart for Red Devils. Ja, Porto tar mot Bolim, så 3-2, så det burde gi mulighet for United å straffe Porto. Høylund spiller fast start, også Fernandes, Rashford og Martinez og Delegt og så Dalot og Thomas Roy. Så det jeg kan tenke er at hvis Manchester United klarer å slå det FC Porto og hopefully 3-0, hvis ikke så kanskje, hvis jeg uavgjort igjen, det er 3-3 eller 2-2, men eller 1-0 sier til Manchester United. Så lenge vi beat Porto, I'll be happy with it. Klar, folkens? Tid for Europa League. FC Porto mot Manchester United. Here we go. Come on, boys. Ja, det er angrepp. Kjør, Rashford. Yes! 1-0 til Manchester United. Marcus Rashford. Og flott passning av Kisa Eriksen. 1-0. Manchester United angrepp igjen. Høylund! Yes! Og dommer er godkjenner, den følger teknologiklokken. Deilig! Porto angrepp. Nei, Onana redder! Ja! God damn it! Jeg skjønte det måtte skje det der. Porto angrepp igjen. Stopp den da på pokker! Nei! Så vil det 2-2! Vi leder jo hele veien som går til Porto. Det er ulike 2-2. Kamps Porto. Marker dem da! Son of a bitch. Går ikke an å stoppe den hardt skudd der, ass. Nei! Bruno! Ok. Om det var direkt traff eller ikke, I don't know. Men det der, unfortunately, det der var rødt kort dessverre. Bruno! Det er jo helt uakseptabelt. Kan ikke gjøre karate kick. Hvis du treffer folk i huet, da får du jo hjernerystelsen. Fucking nuts! Kan ikke ha kaptein og offre seg sånne på banen på det der. Bullshit! Nå må man være snart til prøve å ta med seg 1 poeng hjemme med 10 mann. Hvis ikke så ender med tap. Helsike Bruno! Corners. Come on. Yes! Ja da! Thank you, Harry Maguire! Ulint TT. Holy shit, dude. Da er kampen slutt. Porto 3, Manchester United 3. Han var et kaos i forsvaret. Jeg tullet det av Martinez og Delight. Jeg vet ikke hva de to holder på med. Det der må det forsvaret jobbes. Men Rashford, Høylund og Eriksen har spilt veldig knallbra. Og så han har ikke kommet inn og hjelper jo litt til. Og så her Maguire.
gjorde et bra jobb, og så redda han dagen med å utligne til 3-1 til hvert fall. Så bra jobba, Hemegway. Thank you, lad. Hadde ikke Harry Maguire redda dagen, og det flott innlegg fra Christian Eriksen, da hadde vi endt med tap. Hva skjedde med det der? Delight og Martinez. Vi kan ikke ha de to forsvarene som surla litt. Dalot og Master, de kan ikke gjøre alene, de må jo hjelpe. Når vi leder 2-0, så skal de ikke slippe to mål før rett på pausen, og så skårte Porto 3-2. Da blir vi straffet. The only thing, luckily, det er at good part, we still undefeated Europa League, men vi har fortsatt ikke vunnet, men heldigvis, det er 6 kamp igjen. Hvis det Bruno fortsetter sånne kamp etter kamp etter kamp, som det har gjort mange ganger, protesterer på dommeren, rødt kort, så kan det ikke være noe å ha sånn der som Bruno Fernandes som kaptein. Da vil jeg heller ha kapteinspinnere til Christian Eriksen, eller Harry Maguire, eller Marcus Rashford, eller Garnacho. Vi må ha kaptein som kan lede mannskapet og holde den samlet. How to do defense and how to do counterattack. Det er det kapteinen må gjøres. Hopefully it gets help with another tips fra Ten Hag og Ruud van Nistelrooy. Sånn at at Bruno må holde kontroll mentalitet and hold den frustrasjon utenfor og hive den rett i mannskide rett i søpla. Sånn at matchen at jeg kan nullstille og prøve igjen å få det til der mot Aston Villa on Sunday. Det er det vi må fokus. Well, hope you like the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe til det der prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. 3-3. Jesus, jeg får en gårsdag, en torsdagskveld. Men heldigvis, mannen redda dagen. Som gjør at Manchester fikk et poeng. Det er Harry Maguire. Thank you, Harry Maguire. Bye.